vanvittig bra kurs. Det beste som kanskje har, i hvert fall undertegnet, har vært på mange, mange år. Føler du at JazzCall er et kurs som gir veldig mye nytte? Og det et kurs som jeg føler jeg får bruk for hver eneste dag på jobb? Ting som gjorde det mye lettere å jobbe sammen og mer effektivt komme frem til å lave gode dokumenter, enten det var skriftlig eller PowerPoint-presentasjoner. Rett på sak og ekstremt verdifullt, både i forhold til strukturerte prosjekter, presentasjoner og ja, til sågar også å jobbe med strategier. Jeg skriver mye notater og mye analyse, og for meg så har det vært til stor hjelp for å klare å bevisstgjøre litt hvordan man skal skrive, og for å klare å strukturere notatene på en mye bedre måte. Nå har jeg tatt initiativet til at avdelingen min og den avdelingen vi jobber tettest med går på det samme kurset. I motsetning til mange andre kurs så er det et kurs som man kan, det er veldig konkret, og det er veldig det er noe man bruker hver dag. Kan jeg ikke si det?